Åh, da er jeg så sliten etter den der treningsøkta. Kappgangen rundt Sognsvann 2 runder. Aldri har det vært så langt rundt Sognsvann før. Jeg er så sliten, og det her er første dagen. Åh, buff. Nå skal jeg inn og ha min aller første PT-time med Ann Martin. Jeg tror at det blir tungt. Jeg har ikke trenet med vekt her. 40 år. På 40 år. Det er jo helt sykt å tenke på. Hallo. Hallo. Jeg vet nesten ikke om jeg tør det her. Velkommen. Takk. Så hyggelig å se deg på treningssenter. Ja, det er. Jeg vet at du er litt skeptisk. Synes du det er ukomfortabelt å komme inn, eller? Ja, jeg litt. Føler meg ikke helt hjemme. Ikke. Det hadde vært så topp hvis jeg hadde funnet noe som jeg syntes var gøy å gjøre. Så bønnen din er å knagge det på gøy? Ja. Jeg må ikke føle meg dum. Det er det som jeg må synes det er gøy, og så må jeg ikke føle meg dum. Og så må jeg merke at jeg blir sterkere. Jeg ønsker å få skikkelig muskler. Bra innspill, det. Jeg skal lete etter gøy. Første inntrykket av Jenny er jo en dame med helt utrolig mye energi. Og så ser jeg at mye av den energien forsvinner i usikkerhet så fort vi liksom kommer inn i treningssenteret. Så da vet jeg at den eneste oppgaven jeg har er å sørge for at Jenny ivaretar energien sin i styrkeøktene. Jeg har jo en stor utfordring, og det er bekkenet mitt. Jeg var jo forferdelig plaget med bekkenløsning da jeg var gravid. Og gikk jo med krykke og bekkenbelte. Og, altså, det er jo sånne smerter som man ikke kan forstå før man har kjent dem. Og det her er jo min store utfordring. Jeg har tenkt masse på det. Vi skal manøvrere på en sånn hårfin linje her. Jeg har knyttet til meg de beste jeg kjenner på området. Vi skal løse dette problemet. Det blir spennende, Jenny. Jeg tror vi bare egentlig skal sette i gang. Jeg tenker at før vi begynner med styrke, i hvert fall for deg som har litt sånn bekken, oppvarming, liksom, vi kan ikke gå rett på styrkebiten, så vi må varme opp litt. Gjøre et eller annet alltid før styrkeøkten, 10-15 minutter. Ja. Det er ikke noe sånn at jeg er super tilhenger av dette apparatet her, men jeg har tenkt å sette for meg at det som er mest vesentlig for deg, er å variere bevegelsesformen. Kanskje skal du svømme en gang i uken, powerwalk to ganger i uken, kanskje en ergometersykkel eller en spinningsykkel en gang i uken, så får variasjonen da. Så jeg har sett for meg at dette her kan være en bevegelsesform som kan gjøre at du får variert litt mer. Og jeg ser for meg at jeg skal stå her i 60 minutter, så må jeg se to episoder av Dr. Phil. Ja, men det er helt kul. Så da må jeg... Vi kan da laste den på forhånd, så har du den her foran. Ja, det må jeg gjøre. Jeg ser for meg at skal jeg bli venn med den maskinen, så må jeg ha et par episoder med Dr. Phil. Eller jeg må ha noe sånn K-pop på øret, sånn at jeg har rytmen og kan gå etter. Eller så tror jeg at den maskinen der blir jeg aldri kompis med, altså. I stedet for å starte... Nå er det 10 minutter, kan jeg hjemme nå? Ja. Åh, jeg får si at det var møkka kjedelig. Men konklusjonen er at du får treninga di. Må ikke dette nå. Han, Martin, er jo utrolig dyktig. Jeg følte meg så trygg og så ivaretatt. Har du sett et sånt apparat før? Ja. Jo, det har jeg gjort. Ja. Har du sett det før? Ja, ja, jeg har gjort det før. Ja, du har gjort det før? Ja. Ja. Og det her er en øvelse som vi ofte gjør da, når vi har stepp. Og så er det halvparten med stepp og halvparten med styrke. Men er du vant til det nå? Ja. Jenny har jo trent en del i livet, fordi hun tar jo alle øvelsene, ikke sant? Så det er ikke noe sånn, oi, hvordan gjør jeg det? Ja, men den har jeg jo sett, sier hun. Den har jeg jo sett. Ok. Ja, men det er bra, fordi det skaper trygghet. Så kjør gjerne sammenhengen sånn som du gjør nå. Det var ikke min plan, men du er trent nok til å gjøre det. Bra. 6. Bra. Jeg tror det spretter om deg, BFA. Oi. Ja, ja. Hold det bra fast der. 4. Denne her. Faen, her kommer det til å bli trøkk etter hvert, Jenny. Fy faen, det er gøy. Dette er bra, ass. Jeg er imponert, jeg. Jeg er veldig, veldig positiv og overrasket. Og han er jo så flink, han Martin. Flink og motiverer. Og... Jeg tror jeg må kjøpe han. Jeg må ha han med på alle treningen. Martin, ja. Når jeg vinner i lotto, så skal jeg kjøpe deg.
Da må du trene med meg hver dag. Jeg kommer. Tror ikke kunne fått noe bedre start når hun til og med avslutter med å si at dette var gøy, Martin. Så er vi innenfor noe. Treningssenteret må bli Jennys beste venn. Det har lang vei å gå, men vi har en bra start. Jeg vet jo det er ikke alltid du har dager hvor du har tid til liksom to timer trening. Jeg vil helst at du skal ha det, men jeg vet at det er dager du ikke alltid har tiden. Det her er et mentraspeil, Jenny. Sånn har jo du fått, eller skal få. Fordelen med speilet er at jeg har designet og lagd økter som du kan gjennomføre hjemme i stua hos deg. Så for eksempel for deg da, Jenny, som vi, ikke sant? Nå har vi begynt å gnage litt på det nedre del av mage og bekken. Så ligger det rett og slett en perfekt økt for deg. Her, som heter lower core og pelvic. 34 minutter. Hvor jeg i utgangspunktet gjør kun øvelser for å styrke nedre magemusklene og bekken. Det er jo litt tøft at man har liksom en PT hjemme i stua til enhver tid, liksom 24/7. Så det gleder meg til å utforske. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!